Døra inn til det store huset var bred og tung, og terskelen nedslitt og fliset, et tungt søkk i treverket etter alle trette føtter som i årevis hadde subbet inn, og siden ut, og så inn igjen. Tusener av føtter, inn skulle de, noen fordi de ville, noen fordi de måtte, de slepte seg inn, de ble dyttet og puffet, vennlig geleidet, eller i noen særlige tilfeller båret inn. Huset var bare ett av mange i et stort kompleks, som på avstand, om sommeren, i vakkert vær, omringet som det var av frodige trær og blinkende vann, kunne minne om et stykke eventyrland eller kanskje en fornøyelsespark. Hvis man for eksempel til høyre for innsjøen, gud vet hvor mange som endte sine dager på bunnen av innsjøen, er det tall på det, hadde kunnet ane omrisset av et pariserhjul eller skimte taket på en karusell. Det kunne man ikke, og det var ikke særlig fornøyelig heller, nå ja, kanskje en sjelden gang. Her i dette frodige landskapet, et stykke fra hovedveien, og et enda lengre stykke fra folk, lå asylet, de gales hus. Komplekset besto av 21 store bygninger, men dette handler om denne ene skittenrøde murklossen på fire etasjer som de kalte varden. Og de som en gang bodde der, Korian og alle de andre, og de som kunne gå hjem om kvelden, forlate huset og sove et annet sted, og de som valgte å jobbe om natten, som kom tuslende i skumringen, som frivillig valgte å tilbringe de mørkeste timene i døgnet på dette svarte stedet, og de som en sjelden gang kom på besøk, hvis de hadde fått audiens, og det var ikke lett, noen fikk det aldri. Og de som gjorde rent der inne og laget mat, som skiftet sikringer og reparerte, som renset oljefyren i kjelleren, og de som kom på inspeksjon, du vet, kontrollkommisjon. Aldri så man slik en tafatt gjeng vandre gjennom de grønne korridorene.